stemme. Vi kan ikke. '92, '93. Det er spennende. Det er spennende. Hva ønsker vi oss? Jo, en stor sølvmynt. Den er ute av hullet. Kom igjen. Kom igjen. Gjør ikke noe det. Vi ser da. Ser vi noe? Ser i hvert fall at det er noe rundt. Vi ser her. Det ser ikke ut som sølv, men det er nok en skilling. Er det en enskilling 1771 da? Der er den. Ser vi noe her da? Ikke foreløpig. Ikke noe på denne siden heller, eller? Kan det, det er noen detaljer på den her. Vi gnir litt sånn forsiktig på buksa. Jeg tror det der er en enskilling kurant. Jeg synes jeg kan se, lese C-O-U-R-A-N-T kurant. Nå på andre siden da. Er du ikke enig da? Jo. Skal ta og rense litt, ja, så kan vi se på den. Første mynt i hvert fall. Heller ikke langt ned den her. Skal vi se, vi kan sjekke om den er ute. Det er den. Se. Hva er du? Det er ikke et pizzastykke, det er det ikke. Det er bly. Og det er et eller annet på det ser ut som. Eller... Det har vært rissa inn et eller annet. Ja, vi putter den inn med de andre funnene. Det så jo veldig tillaget ut, så det har jo vært noe. Så vi tar en litt nærmere titt på den senere. '70-tallet. Se hva det er da. Se om den er ute.
Der. Og der. Nå graver vi litt mer her. Nå ser vi forut den. Ute nå da. Ja. Se. Det var en tube. Fantastisk flott eksemplar av en tube. Så hadde vi et signal til her borte. Oi. Hva er det? Hva faen er det? Hva er det? Jeg ble fikk en del av en tube. Ganske tung. Her helt klart signal. Men det her er jo ikke metall. Det der er vel rav. Kan ikke dere kommentere hva dere tror det er da? Kan det ha vært... Altså når man holder, hvis du tenker et sverd, håndtaket på et sverd, at det er bakenden på det. At du holder sånn. Jeg vet ikke hva det heter for noe, men dere skjønner sikkert hva jeg mener med bakenden. Jeg ser ikke noe. Det ser ikke ut som det er noe gjenger, eller? Det ser ut som det er bly, det der. Vi... bagger den der i hvert fall. Vi tar koordinater på den, og så... får jeg sende et par bilder til arkeologen. Sikkerhets skyld. Kult. Det var veldig kul. Litt utenom det vanlige. Artig. Den er ute. Tippe på en mynt, ja. Hva er det? Men hvor?
Ser ut som en mynt, ja. Ser ut som en Oscar etter det. Ser da. Ekstremt slitt, da. Andre siden, da. Jeg ser i hvert fall at det en Oscar. Og det en ettere. Og vi kan se en dato. Hva det? 1890? Prøv en gang til, da. Nei. Det i hvert fall en mynt. Vi se om vi finner noen sølv, da. Der har vi da. Det et blyseil. Tenker jeg. Ja, et blyseil. Står noe på det. Men hva? Det et godt spørsmål. Ja, det i hvert fall blyseil. Tight og fin i hvert fall. Der ramler han ut. Det en mynt. Det en Oscar. Oscar etter øre. Ut av rullet. Her en mynt da. Ja. Det det. Det en ganske flott Oscar. Veldig mye Oscar-mynt her. Så ganske fin jord her også. Dette en toåre da. 1880 et eller annet. Jeg tror det 1880 blank, jeg. Det 1889.
1889. Fine mynter, altså. Men jeg skulle ønske jeg hadde finnet noe eldre mynter her, da. Men det er ekstremt mye Oscar-mynter her. Jeg hadde finnet en knekt 12-skilling fra 1700-tallet. Så jeg håper jo på å finne andre halvdelen av den etter hvert. Den fant jeg i fjor. Fjor høst. Det er et år siden nå. Men en vakker da, så dukker den sikkert opp. Var ikke der da, eller bomma er helt nå. Jeg tror jeg bomma litt. Vi sjekker. Den er ute. Hvor er pinpointer? Enda et blyseil. Prøver den, ja. Jeg gjør det. Jeg ser. Det er hjørnet i dag, altså. Eller jorda her. Våt og tung. Se om den er ute nå, da. Vi ser med pinpointeren. Blyseil. Ja. Da jeg live-digger den ikke, men ...34 cirka. Jeg tror det er et blyseil til, men et med litt størrelse. Ja. Se her, vet du. Det var masse skrift på den. Lar dere tyde hva det står der, da. Lysa.
36. Fortsatt det samme ut av hullet. Der synes jeg så en mynt. Eller er det en mynt? Det er en knapp. Det der tror jeg er en knapp. Ja, det er merket du ser det der sånn. Jeg tror 36. Avslutter med en tiere da, i sølv. Den. Jeg ser den. Hva er det? Er det sølv? Det tror jeg faktisk. Så sier jeg at jeg skal avslutte det med en tiere med sølv, vet du. Så er det det. Ja, det er det faktisk. Det er det. Skal vi se. Jeg skal ta meg handsken. Nå skal vi se hva det er. Det er en tiere, ja. Og det er sølv. Jeg skal ha noe vann i veggen her også. Skal vi se. Skal vi se da. Den her trenger litt kjærlighet i hvert fall, når vi kommer hjem. Men her er en tiøre, og det er sølv. Hvilken dato var det? Se, klarer vi å tyde det? Nei. Men, den blir nok fin den. Jeg har hatt et signal der. Det var så lavt, så jeg trodde det ikke var noe annet enn en liten bit med aluminium, men det er nok en mynt. Ser det ut som. Men hva slags? Det kan ikke stemme. Det kan ikke. Det er ikke en Oscar Thore det der, vet du. Oscar Thore er... De er oppe i 42. 40, 42 cirka. Det kan ikke stemme. Det kan ikke stemme. Kan det være en forfalskning da? Jeg vet ikke. Altså, skal vi se her nå.
Vi har den. Jeg skal ta med handsken. Vi har den. Jeg fant jo en tidligere i dag også. Vi ser den. Ta fram boksen. Kom igjen da. Jeg skal gjøre oss litt. Der. Jeg mener det var to år da. Ja. Så vi legger den tåra der, altså den vi fant akkurat der, så ser vi på 42, 16, 42, 16. Da er det jo noe gærent med den ene tåra. Noe rart med den i hvert fall. Har dere noen idé på hvorfor? Altså, den er jo ikke noe, den er ikke noe tynnere enn den. Og det er samme størrelse. Da må det jo være en forfalskning da, kanskje. Jeg vet ikke. Sammenlignende. Se på årstallet. Det synes jeg ser mindre ut enn det. Enn på den. Og samme med hamrene, Kongsberghammeren. Ja. Det kan være en forfalskning. Kan det ikke da? Eller? Ta så kommentere hva dere tror da. Det her er jo litt interessant. Merkelig. Merkelig. Det. Vi putter den ordentlig der, og så putter vi den rare litt på siden der. Det er litt artig da, hvis det er en forfalskning. Men kommenter. Kommenter hva dere tror. U2 er den etter det da. Tror jeg bomma. Utrolig hvor mange det er av de her, altså. Jeg har gått her i et par år. Og det har vært så mange Oscar-mynter her, at det er helt vilt. Jeg tror ikke jeg tar i hvis jeg sier et par hundre. Og fortsatt så er det mange av de her. Og det fortsatt er sølv her. Den er ute av hullet. Gjetter vi på en ettøre til da.
Det var det. Ja. Det var det. Enda en.